بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ بإذن الله تعالى بشرح مختصر لمتن يسمى متن الأصول الثلاثة. شيخنا رحمه الله، شيخنا حفظه الله، مطلب الشيطان هم بينمو بما حمد وثناء والله سبحانه وتعالى سوسيران ذي كومتلو سناكم من فوكلارينج أبوكن سم كالت دي تري جرون لك دي برينسيبر. نعم، قبل أن نبدأ بشرح هذا المتن المبارك نسأل أسئلة خمسة. Før vi begynner å forklare boken, så kommer vi til å spørre fem viktige spørsmål. السؤال الأول. Første spørsmålet. لماذا ندرس التوحيد؟ Hvorfor studerer vi توحيد؟ لأن التوحيد هو حق الله سبحانه وتعالى على العباد، على الخلق. Fordi at det er Allah سبحانه وتعالى. Vi studerer توحيد fordi at det er Allahs rett over hans slaver. خلقنا لنوحد الله. Og vi ble skapt for å tilbe kun Allah subhanahu wa ta'ala. لا يقبل الله سبحانه وتعالى أي عمل إلا بالتوحيد. Allah سبحانه وتعالى aksepterer ingen god gjerning bortsett med tawhid. ولا يدخل الجنة إلا موحد. Og ingen جنة entres ikke bortsett fra en som tilber kun Allah. حتى لا نقع في الشرك. Helt til at vi, altså vi studerer tawhid for at vi ikke skal falle i kirk. ثم قد يسألنا إنسان من الناس يقول هل أنت مسلم؟ Det kan hende noen spør oss, er du muslim? تقول نعم أنا مسلم. Du sier ja, jeg er muslim. موحد. Er du en som tilber kun Allah? تقول نعم أنا موحد. Du sier ja, jeg tilber kun Allah subhanahu wa ta'ala. يقول اشرح لي بين لي ما هذا التوحيد. Så spør han deg, fortell meg hva det, forklar meg meningen av tawhid. نعم وقد يسألك أيضا سائل يقول هل أنت مشرك؟ Og du kan, det kan hende du blir spurt, er du mushrik? Er du en som assosierer partner med Allah? تقول أعوذ بالله أنا لست بمشرك. Du sier jeg søker tilflukt hos Allah, jeg er ikke fra de som tilber andre enn Allah. يقول لك اشرح لي هذا الشرك اذا كنت لا تعرف انا اقول لعلك واقع في الشرك وانت لا تدري عنه hvis han spør deg om å forklare hva kirken er og du ikke klarer å forklare det så kan det hende at du har falt i kirk uten at du vet اذا اوجب الواجبات واول واجبات واول علم يبدا به الانسان هو علم التوحيد så derfor det viktigste og det første man starter med og det første man starter med å lære er tawhid ولا بد يتعلم الشرك حتى يحذر منه ويحذر منه نسال الله العافيه والسلامه والله اعلم. Och han må lära shirk så att han inte faller i det och så att han kan advara andra mot det och Allah vet bäst.